Står vi på havna i Hov. Et sommerparadis for ferierende nordmenn, svensker, dansker, tyskere. Og hva ser vi ned på havna? 3 krabbefiskende nordmenn. Hva har yndlingsaktiviteten din her i Hov vært i sommer? Hva aktivitet? Ja, hva er det morsomste du har gjort i Hov i sommer? Marked. Ja, og i tillegg til det så har du kanskje fisket litt krabbe? Ja. Ja, er det mange svære. Er det bra krabbefisk her på havna i Hov? Ja, nå intervjuer jeg deg, Edvard, så du må svare inn i kamera. Ja. Er det bra krabbefisk her på havna i Hov? Ja. Denne bøtta her skal fylles med krabbe i løpet av kvelden i kveld. Strandkrabbe i Hov er morsomme fisker. Det er mange store, mange små. En sånn bøtte kan fort bli full. Ja. Også. Åsta, var det kjøtt i det skjellet vi plukket nå? Liker krabben det kjøttet? Nå skal skjellene knuses, nå skal de bli til agn på krabbefiskeutstyret til familien Sandvik Skagen. Åsta! Det utstyret blir nå lastet ned på ryggen til Edvard. Hva er det der for noe da? Hva har du i? Fiskesmøre. Få se. Kan du vise det til meg? Og andre siden, hva det ser ut som? Krabber. Krabber? Krabber? Det er fiskesmøre. Nå skal jeg fiske. Nei, det er ikke min. Det er min. Det var gøy. Ja, Edvard, nå må du vise meg at du tar på agnet på kroken. Og så, Edvard, husk på at det skal ses i kamera her. Se der. Hvor er ankelen min? Ja, hold det rolig, Edvard, og så snur du det sakte rundt. Er det noe fiskekjøtt der? Er krabben veldig glad i det her? Ja. Graren salat. Krabbe som biler og bis. Ja. Der kommer en til der ute. Åsta Marie Skagen Sandvik, hva var det du fikk akkurat nå? Svær krabbe! Ja! Hvor stor var den krabba? Den største krabba! Åsta, nå må du ta og strømme krabba opp i bøtta der. Forsiktig. Der med bøtta. Nei. Og så får han med seg en stor bit hver. Yay! Å, det var svær! Den er veldig Slå han ned. Nei, jeg må vente for pappa filmer den først. Du vet det. Jeg skal slå ned dette. Jeg filmer, Åsta. Sånn, nå kan du slå ned. Dette er den siste dagen her i Danmark. Har vi hatt en fin ferie, Edvard? Ja. Nå er... Ja? Og Det kan bare være. neste år, da skal vi ta med hoven og fiske krabber og få fryndler og... Hva som har vært bra? Og koste mammaen min. Hva har vært den morsomste aktiviteten?
Og fisker krabber. Fiske krabber har vært veldig gøy. Og Legoland. Legoland var gøy. Mamma, jeg kan ikke stå og kose. Jeg bare gjør sånn. Og løpe ut i regnet naken. Løpe i regnet naken, det var gøy. Ja. Hvem var det som løp ut i regnet naken? Jeg. Og løp hun mamma naken ut i regnet? Nei. Det var en Edvard, og så var det hun. Åsta. Ikke gå inn på der, Åsta. Det hørtes morsomt ut. Vil du løpe Hva er det som naken ut en som gang? ikke har vært så bra i ferien da? At vi ikke fikk hvilket land var det igjen? Forup. At vi ikke fikk være i Forup. Ja, det var dumt, men det kan vi gjøre. Jeg så nesten Sorup. Sorup. Det var litt dumt. Og så var det dumt at vi mistet Åsta når vi var i Legoland. Det var litt dumt. Ja. Men det var jo bra vi fant henne igjen, vel? Ja. Og så var det bra at bestefar var her i år. Hei! Hvorfor? Når vi sier hva du er redd for. Jeg var egentlig bare vært lei meg. Jeg har vært lei meg et par ganger, men når du ble borte i Legoland, da ble jeg veldig lei meg. Hva skulle du gjøre når du gikk der borte i Danmark? Men hva var det du hadde tenkt å gjøre når du var alene? Kjøpe deg noe Film! Sånn, Edvard. Åsta? Hva kan du fortelle? Nei, pappa. Vet du hvordan jeg fikk den store krabba? Nei, det vet jeg ikke. Jeg så den tråden gjorde sånn zuk, zuk, zuk. Og da skjønte du vel at det var krabbe på, kanskje? Ja. Gjorde du det? Ja. Men hva gjør du når du får så stor krabbe på? Da bare dra igjen. Kunne ikke bo i ditt eget hus. Du måtte bo et annet sted. Sakte opp. Var du redd for at du måtte bo på Legoland? Når oppi møtte. Ja, det er jo lurt å gjøre det sånn. Er det lett at de store krabbene detter av? Ja. Ikke bo på Legoland. De er så store og tunge, kanskje? Ja. Alltid helt på Mamma, luften. Men ikke vann. Luften. Mamma, vann må vi helle der. Ja, vi kan helle litt vann her da. Oi. Ikke vannet. Ja, og så setter vi den midt på her. Og så nå kommer du her sånn at du ser, sånn at det ikke biter deg i tåa. Klar, Ferdig og gå! heia, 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 heia. Den vant! Oi, og der kommer neste, der kommer neste. Og den der borte. Der! Plopp! Når den. Se på svaringen. Oi. Heia, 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 heia. Pass tåa di. Pass tåa. Svaringen gikk litt tilbake. Ja, så han bare sitter der. Hæ? Og så ikke helt bortpå. Og der! Og den. Men se på alle de bare blir der. Se, den går nå. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Heia, heia, du kan hoppe til her. Heia, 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 heia. Du kan komme til det. Mamma. Ja, kom igjen. Å, det er ikke så lett. Da kommer den. Nå kommer den da. Fordi jeg bare slo på den. Å, nå kommer den. Å, nå er den i vannet. Å, et skritt. Å, plopp. Nå kommer den. Nå kommer... Nei, ikke spis tåa. Ikke spis Åsta da. Ikke spis hele Og meg. den lille, den. Og så er det bare den og den igjen. Nå er det 2 igjen. Og den her vinner. Du vinner. Yay! Og så er det sistemann. Sistemann i vannet. Oi, oi. Han løper. Bra jobba, god innsats. Yay! Yay! Hvem var det som ble seierherre? Det var... Hæ? Hvem var det som vant av krabben? Bare krabbe. Det var den minste.